Og nå skal jeg gjøre litt trollmannsbevegelser. Nå skal jeg trekke for dette papiret. Og det som er under papiret kommer fra et annet univers. Se, den koppen her. Den var ikke der fra før, men har kommet fra et annet univers. Hva syns dere seere om at denne koppen bare mystisk kom fra et annet univers? Det var tøft. Da er trylletrikset ferdig.